Omvendt statistikk. Vi fortsetter nå med appendix A, som dreier seg om mengdelære. Og spesielt på denne videoen her skal vi se på noen fundamentale tallmengder. De mengdene vi ser på, de deler vi da inn i to, nemlig endelige mengder, og de som ikke er det, endelige, de er da uendelige mengder. Og de fundamentale tallmengdene vi skal se på, den hører hjemme under kategorien uendelige mengder. Det er de fundamentale tallmengdene som hører hjemme her vi skal se på i denne videoen. Og de fundamentale tallmengdene vi skal se på er de naturlige tallene, som er 1, 2 og 3 og så videre. Noen bruker også å ha N0 på den måten der, skrift N0, der også 0 er med. Men i denne boka her, så skal vi holde oss til denne konvensjonen her. Vi har også de hele tallene, og da ser vi at vi har med, i tillegg til 0, så har vi også de negative tallene er med. Så er det de rasjonale tallene, og det skrives med som en skrift Q. Det er alle brøkker A og B, hvor slik at A-en er da element i de heltallene, og samtidig at B-en da er element i de naturlige tallene, sånn som dette. Og her ser vi, siden da nullen ikke er med her, så unngår vi det problemet med at vi kan dele på null her. Så har vi skrift R, som er da mengden av alle reelle tall. Det er altså alle tall på tallinja, rett og slett. Så en kommentar. For de naturlige tallene N, så inkluderer vi altså som sagt ikke tallet 0, og det er en konvensjon. Det er det vi har bestemt oss for å bruke da, i dette kurset her. Den reelle mengden av reelle tall, skrift R, den ses på som alle desimaltallene med uendelig mange desimaler. Og det her er da ingen formell definisjon, for dette er veldig teknisk, men vi nøyer oss med å bare se på dem som alle desimaltallene med uendelig mange desimaler. Det er nok for oss i det kurset her. Så er det sånn at de naturlige tallene er en delmengde av alle heltall, som igjen er en delmengde av alle rasjonale tall, som igjen er en delmengde av alle rasjonale tall, ja, som igjen er en delmengde av de reelle tallene. Og la oss prøve nå å visualisere dette her nå, for å se hvordan den ene mengden er en delmengde av den andre. Altså, mindre delmengder er delmengder av noe større, så la oss prøve å visualisere dette her. Så la oss starte med det største og mest fundamentale, som er da den reelle tall R, for det er den største kategorien her. Så de reelle tall L, la oss da visualisere dem ved den firkanten her nå. Og de naturlige tallene N, altså de naturlige tallene, de blir da disse tallene som er da en delmengde av de reelle tallene R. Så ser vi på alle heltall Z, som er altså disse tallene, som er alle heltall. Og når vi prøver å visualisere dem inn her, så får vi dette. Altså at det er den her, er altså denne her nå, som da igjen er en større mengde enn de naturlige tallene, ser vi. Så tar vi neste. Det er altså alle rasjonale tall. Alle rasjonale tallene, og hvis vi da prøver å visualisere dem og se hvordan de blir i dette bildet her, så får vi dette. Med andre ord, da ser vi her at disse her rasjonale tallene, det er da enda en større delmengde. For eksempel da at, har vi da 2,65, det er da et eksempel på et rasjonalt tall. 6¼ er da eksempel på et rasjonalt tall. Og vi ser også her at minus 3 og minus 19, eller vi kunne tatt også 358, det er da eksempel på heltall. Så da har vi plassert de tre første mengdene i det store bildet, så la oss ta neste. Det er da
mengden av alle reelle tall, som er da alle tallene på tallinja, og det blir da resten, altså det blir da også det området her. Så de reelle tallene, det inkluderer hele området her nå. Og da ser vi at det da er denne størst sånn som dette, og derfor så blir det akkurat sånn som vi skrev det tidligere, nemlig at de naturlige tallene, de er da en delmengde av de heltallene, som igjen er en delmengde av de rasjonale tallene, og som igjen da er en delmengde av de reelle tallene. Så denne her matematiske illustrasjonen der, den kan da visualiseres på denne måten, og da er det litt enklere å forstå. Så irrasjonale tall, det er altså tall som ikke kan skrives som et naturlig tall, eller et heltall, eller et rasjonalt tall. Og eksempel på det er da pi, 3,14, men det har veldig mange desimaler. Det er Eulers tall e, og for eksempel kvadratrot av 2, som er et såkalt irrasjonalt tall, og da befinner vi oss i denne delen av den visualiseringen som vi nå har gjort. Så la oss oppsummere denne videoen her. Vi har sett på endelige mengder tidligere, og i denne videoen her så dreier det seg om uendelige mengder og fundamentale tallmengder. Så når det gjelder de endelige mengdene, så har vi sett på dette her tidligere, så vi tar ikke det opp igjen nå i oppsummeringen her, men angående de uendelige mengder, så er det der våre fundamentale tallmengder hører hjemme, så la oss ta den oppsummeringen her. Vi så først da på de naturlige tallene, som der vi hadde en konvensjon om at null ikke var med her nå. Vi ser på da heltallene, som i tillegg til å ha med null, også har med de negative heltallene. Så har vi de rasjonale tallene, som kan skrives på den litt kompliserte måten her, med mengdesymbol, sånn som vi har sett før, der vi har en brøk her, og så slik at-tegnet om du vil, og så utsagnet, det logiske utsagnet inne her nå. Så til slutt har vi da mengden av alle reelle tall, som også var en del av de uendelige mengdene som vi har sett på. I tillegg, og helt til slutt, så vil jeg nevne en oppsummering her, at når vi har et intervall, så hører det også til her under uendelige mengder. Så et intervall er da en uendelig mengde, og det er også begrep vi kommer til å bruke i dette kurset her.